På vegne av NKUL-komiteen så ønsker jeg velkommen til en sesjon som har bruk av digitale escape room som titel. Sesjonen holdes av Solena Praderol, som jobber ved Høgskolen i Østfold og som også jobber som lærer ved Ås ungdomsskole. Underveis så kan dere stille spørsmål i chatten som det også står. Så det blir kanskje anledning til å stille noen spørsmål til slutt, eller kanskje underveis, hvis du velger å ta det, Solena. Så vær så god. Takk, takk. Jeg har lagt ut nå allerede lenken til den presentasjon som jeg viser dere nå. Så kan dere følge med og vite i hvert fall at alt lenket til, og så får dere tilgang til det. I tillegg så tenker jeg at jeg blir med dere i Wondermy etterpå, sånn at det blir i hvert fall tid til å svare på spørsmålene. Men jeg har ganske mye å si, sånn at det er bare å sette i gang. I dag skal jeg vise dere bruk av digital escape room i undervisning. Så skal jeg snakke om mange forskjellige digitale verktøy og min erfaring med digital escape room i undervisning. Så, jeg tenker at jeg begynner med en definisjon av hva og hvorfor digital escape game. Jeg prøvde å finne en definisjon til dere, og da har jeg funnet ut den beste definisjonen som finnes, altså at escape game er en aktivitet som får tiden til å fly. Det er liksom det vi trenger å vite. Det er noe med spenning, og det er noe med tid. Og hva er innholdet? Er det som er fantastisk, det er at dere kan sette hva som helst i en digital escape game. Bruk av digitale verktøy gjør at dere får veldig mange muligheter, så skal jeg komme tilbake til hva er fordelene og ulempe med de forskjellige verktøyene. Digital escape game er i tråd med prinsippene fra overordnet del i den fagfornyede læreplanen. Og der understrekes det at i opplæringen skal elevene få rike muligheter til å utvikle engasjement og utforskertrang. Og derfor så er escape game veldig fint, fordi det oppfordrer elevene til å prøve og feile. Det oppfordrer dem til å tenke kritisk, og det oppfordrer dem til å samarbeide. De skal jo være både selvstendige og støttende, kreative og jobbe sammen. Det som er fint med escape game, det er at det setter læring i en kontekst. Man må ha en slags historie som ligger bak. Og da kan dere gå inn på YouTube, finne trailer til ekte escape room som har laget reklame, så tar dere utgangspunkt i historien da. Eller så kan dere ta noe enkelt, så jeg kan vise dere noen eksempler etterpå. Men i hvert fall så gir det en dimensjon som gir mening i læringen. Og det tilfører læringsprosessen verdifulle dimensjoner. De tenker sammen, fordi jeg tenker at i digital escape game så er det best å sette elevene kanskje i gruppe på to eller tre. Så kan de hjelpe hverandre. Da har vi cooperative learning inn i bildet. Og så får de jobbe sammen slik at de oppnår kanskje proksimal ZPD fra Vidogorski, altså at de kommer litt lengre enn det de hadde klart hvis de hadde vært alene. Så samarbeid, støtte hverandre, mestringsfølelse ikke minst, fordi de skal ledes fram til gjennom forskjellige oppgaver fram til et oppdrag som de skal fullføre. Og her er det veldig interessant, fordi vi kan få inn og ivareta alle de forskjellige læringsprofiler. Vi får inn mange forskjellige kilder som gjør at vi dekker behovene fra alle. Det gir også mulighet til tilpasning, fordi i og med at det går på tid,
så kan de raske gjøre oppgavene og løse problemene fortløpende raskt, mens andre trenger litt mer tid og trenger å høre det flere ganger, slik at differensiering ivaretatt også i Digital Escape Game. Digital Escape Game skaper engasjement, motivasjon, ikke minst aktiv deltakelse, og jeg håper å påstå at det også bidrar til at de utholdende I deres læring, fordi de så spent, de vil absolutt klare det oppdraget. Og så har jeg skrevet mål, og det som viktig for meg å påpeke I dag, det at mål, det de læringsmålene dere har. Inn I en digital escape game så skal dere undervise det dere hadde tenkt å undervise I vanlig klasserom. Sånn at escape game skal ikke være et spill fordi de har jobbet bra og de fortjener en liten belønning. Det ikke sånn det fungerer. Digital escape game skal være å sette læring I en kontekst slik at du får alle de der verdiene jeg har snakket om for å få med alle og forhåpentligvis også oppnå dybdelæring. Det med elevens prestasjon viktig å følge med på. Slik at I Digital Escape Game så det også viktig å ha tenkt gjennom hvordan følger du opp elevene. I og med at det tilpassning. Hvordan ser du at elevene har fått det har fått gjort det de skulle gjøre? Og det de forskjellige digitale læringsverktøy, det det du bruker av verktøy som gir deg de mulighetene til å se hva svarte elevene. Og dermed kan du utifra resultatene finne ut om det noe som ikke forstått, og ta det på nytt I undervisning, eller om det en godkjent, det en måte å få underveisvurdering på, altså at du ser og får bekreftet at alle har fått med seg det du hadde prøvd å formidle. Så mål, da vi på læringsmål, det som står I læreplan, og gjerne også grunnleggende ferdigheter. Jeg jobber som fransklærer, og da det viktig for meg å få med meg både det skriftlige og det muntlige, både forståelse og produksjon. Så litt om hvordan skal vi starte I det hele tatt. Da det I begynnelsen noen som lagde Escape Room med OneNote. Og det veldig fint, fordi I OneNote kan du ha tekst, bilder, lyd og så videre. Og så kan du personbeskytte tilgang til neste, sånn at de har en rekkefølge hvor når de kommer inn I OneNote, så må de gjøre noen oppgaver for å få åpne neste side. Fordelen med OneNote, det at det engasjerende leser som innebygd I Nidar, og med det magiske verktøyet så får du til og med hjelp for å finne grammatiske funksjoner til de forskjellige ordene, for eksempel hvor verbet, hvor adjektivene, og du får også hjelp til å finne ut hva betyr ordet ved å klikke på ordet og få et bilde av det. Så OneNote, veldig fin verktøy. Men jeg har begynt med Google, og jeg har begynt rett og slett med å lage en presentasjon I Google med gjemt objekter. Og hvis vi ser på min disk, så tar man ny presentasjon, så skal jeg vise dere hvor enkelt det Det trenger å klikke «Sett inn», «Bilde», «Søk på nett», det integrert. Så skriver jeg for eksempel «Soverom», hvis jeg skal gjemme noen ting der. Så dobbeltklikk, da det I bakgrunnen. Så trenger du to ting. Det ene en form. Da velger jeg for eksempel «Firkant». Så setter jeg den gjemt her. Så klikker du på «Fyllfarge», helt nederst gjennomsiktig. «Kantlinje». Gjennomsiktig, høyre klikk og link. Når du linker til for eksempel mitt opplegg, det jeg hadde tenkt å gjøre I undervisning, husker dere? Det det de skal jobbe med. Men jeg har gjemt det bak I en interaktiv objekt I selve rommet. Så mangler jeg kontekst på hvorfor jeg har gjort det. Men når de får muse dit, så får de da
beskjed om at det noe som gjemmer seg der. Okay? Så enkelt det. Og da har man lenket til de forskjellige dokumentene man hadde tenkt å jobbe med. Det som fint med det at det bare å koble til lenker. Så jeg kan lenke til presentasjon, dokumenter, forms og hva som helst. Jeg kommer tilbake til det. Og nå har jeg kanskje utviklet meg fra presentasjon i Google til å bruke Genially. Og Genially fantastisk. Det jo å opprette et konto, og så det gratis etterpå. Bortsett fra hvis du skal ha en avansert versjon som man egentlig ikke trenger for å klare seg med Escape Game. Da det ferdig malig, så kan man reuse det som allerede står, så kan man bare bytte ut skrift. Det effektivt, og i tillegg så det embed-lenker, slik at jeg kan lage en aktivitet i et program, og så kan jeg lenke det til i Genially, og så det innebygd inn i selve Escape Game. Og jeg har i presentasjonen min linket til de forskjellige eksempler av escape room jeg har lagd, slik at dere kan da få se både mulighetene og så reuse selve dokument. Her står det energi og krefter for naturfag escape room, lys og syn i naturfag, og så har jeg 4 andre eksempler i fransk. Og når jeg snakket om kontekst, så det for eksempel, du skal ha prøve om lys og syn, og har ikke lest. Du trenger hjelp av professor Snell og dra til labben for å finne ham. Så det bare det som konteksten, så kommer du inn i labben, så har du interaktive objekter som gjør at her må du lese det pensumet. Har du sett på den videoen, husk at, og så videre. Og hvis man tenker lese og lytte forståelse, så det først og fremst Google, lese en nettside. For eksempel har jeg hatt oppdaget severdigheter i Paris, så måtte de gå til det offisielle nettside og finne informasjon. Inni OneNote, inni Google Forms, så går det an å samle inn hva man trenger av informasjon. Og så skal man da besvare ved å tilpasse svar, slik at man registrerer inn i Google Form om svaret riktig eller ikke. Og du kan til og med gi tilbakemelding i Google Forms, slik at de får se etterpå om de har riktig forslag til svar. Og i tillegg på slutten i den gratulerer melding, så kan du gi noen hint til veien videre. Så Forms en veldig bra måte å sjekke at elevene har gjort det de skulle, og i tillegg til at du får, som jeg snakket om, en oversikt over hva som godkjent, hva de elevene kan, og hva som man må kanskje ta en repetisjon av i timen. Learning apps absolutt noe jeg anbefaler. Det en nettsted som gir mulighet til å lage app, men på en veldig enkel måte. Og der det veldig mange forskjellige måter å lage sånn små aktiviteter på. Eksempelvis, gå inn på offisiell nettside til Senegal og fyll ut de ordene som mangler. For eksempel, hva areal til landet? Inn i Learning Apps så kan du bare gi lenken, og så kan du enkelt endre app fra andre app du finner, og endre helt til slutt en sånn feedback-melding, hvor du også gir hint eller passord til veien videre. Det veldig fordel med learning apps. Og så har man både QR-kode og embed-lenke, slik at jeg kan ta embed-lenke inn i Genially, og elevene inni Genially for å gjøre de forskjellige aktivitetene her. Så de går ikke ut av escape room, det innebygd. Og det veldig spennende når det kommer til for eksempel kursord. Og i tillegg til lese- og lytteforståelse, så det mulig å ha Kahoot,
Da har man også mulighet til å se svarene hvis man har en premium version. Og det her Wordwall. Det tilsvarer learning apps, men den gir mulighet til å sjekke hva elevene har svart. Så her har man også en tilbakemelding som lærer for å kunne tilpasse undervisning etterpå. Og da vi inn på eventuelt de prinsippene fra Flipped Classroom, hvis man tenker at det et escape room som forberedelse til undervisning. Ok. Jeg anbefaler også Edpuzzle for lytteforståelse, og da vi inn på et program som gir da tilgang til videoer, og når man gir assignment, så kan man også se tilbakemelding fra det som har blitt svart, og så har man forskjellige muligheter, om man skal for eksempel hindre elevene til å gå videre i videoen før de har svart. Men her får man også se de forskjellige besvarelser. Når det gjelder skriftlig og muntlig produksjon, så det selvfølgelig veldig viktig for meg som fremmedspråklærer. Det holder ikke å bare sjekke at de har forstått det som viktigere for dem i gang. Og da vi inn på aktiv deltagelse. Aktiv deltagelse kan være skriftlig med SMS generator, hvor de skal skrive, og da jeg her, hvor de skal skrive en SMS. De bare setter inn pluss nederst. Nå får jeg se dårlig bilde. Her nede setter de inn pluss og skriver en melding, pluss skriver et svar, registrerer, så kan de lage en samtale. Ellers så det selvfølgelig Padlet som tilbyr cooperative learning, fordi alle har tilgang til samme Padlet, som tilbyr forskjellige kilder. Du kan sette inn både lenke, bilder, lydfil, alt sammen. Og da kan man få dem aktiv og se hvor langt de har kommet i Escape Room. Her et eksempel hvor jeg jobber med beskrivelse av det de har på seg. Så måtte de ta et bilde uten hode for at det ikke skal være et problem med bilder ute. Og så har de en beskrivelse av hva de har på seg. De kan også ha inn lydfil. I tillegg til Padlet, som kanskje litt kjent, så har jeg tips om Linked. Og Linked et veldig enkelt program som gir mulighet til å både ha skrift og at man skriver og at man har lydfil. Og da det på en måte en slags samtale. Du stiller spørsmål, enten skriftlig eller muntlig, og så sender en lenke. Den som skal besvare, trykker bare på mikrofon, og så det en recording. Og da som lærer, så får jeg beskjed at her har Solena svart, og da kan jeg høre på svaret. Så den med Linked, det fører elevene inn på Linked, får en besvarelse, gå inn og sjekke, da har dere underveisvurdering, eller til og med mulighet til vurdering. Jeg anbefaler også ThingLink. ThingLink ganske samme funksjonalitet som Padlet, men litt annerledes format. Eksempel La Suisse med engasjerende leser som kan få det til å lese riktig. Du kan sette inn hva du vil av lyd og så videre. Så det som litt kult med ThingLink, det at du har mulighet til å sette inn 360 bilder. Here is our expressive art. I forhold til Escape Game, så det kjempespennende. Da vi inn på Create 2 inn i ThingLink. Så kommer man seg videre. Så har This is our dining area. My dining area. Ikke sant? At man setter inn lydtekst i tillegg. Jeg rekker ikke veldig mye mer. Sway en mulighet. Book Creator også en mulighet. Da har dere, når jeg sier mulighet, dere har mulighet til å be elevene om å være produktive og produsere noe som knyttet til selve oppgaven. Og for eksempel så har jeg i Lupin Escape Room laget, nå har du gjennomført Escape Room, du skal ha en egen vurdering,
kan du svare på hva har du lært, hvordan var det, hva kan du gjøre bedre? Og da kan de trykke på record a response, og så får de en video av seg selv som læreren har tilgang til etterpå. Det en veldig viktig tilbakemelding som kan også være gi mulighet til læreren til å ha en sånn ja, noe forvirring. Greit. Vi nå gå ut, så Lena, så ja, nå klokka 15:30 på PC-en min. Så ja. Jeg skulle bare avslutte med å si at hvis du går inn på monty.com med denne koden, så kan du gi andre forslag til andre om forskjellige verktøy som går an å bruke. Så det bare å ta kontakt. Hvis du vil ha innføring, så kan Fremmedspråksenteret tilby kompetanseutvikling på de forskjellige verktøyene eller metoden. Så møtes vi i WonderMe hvis dere har flere spørsmål. Jeg har også chat tilgjengelig hvis dere stiller spørsmål der. Håper dere likte foredraget, og håper at dere lager fine digital escape game i en ønskning. Tusen takk for en veldig inspirerende gjennomgang av alle de mulighetene ved å kombinere det vi kanskje bruker delvis i hverdagen også. Så det å sette sammen ting i en ny sammenheng som gjør det veldig, veldig spennende. Du har vært fantastisk. Sett i kontekst. Ja, det akkurat det. Men da håper jeg vi ser en del på Wonderwall. Så du får, får flere spørsmål der. Ellers og da tenker jeg at man må logge seg ut av Zoom sånn at man har tilgang til kamera og mikrofon. Så hvis det er problem, så må man logge seg av fra andre plattformer først. Ja. Tusen takk! Tusen takk!